Hei folkens, velkommen til filmmagasinet for elektrofag ved Strinda videregående skole. Nå skal du få en innføring i grunnleggende elektrobegrep. Elektrisitet, strøm, spenning virker som en uuttømmelig kilde for energi for oss. Vi bruker strøm til alt mulig i hus og hjem. Du kan tenke på hvor avhengig du er av strømmen når du tenker på mobilen din, lyset, stikkontakten, varmekabelen i badet, så skjønner du at strøm er en veldig viktig energikilde for oss i dag. Selve energien, den lages i et kraftverk som for eksempel oppe i Tydalen, og fraktes hit til byen Trondheim, hvor du kan bruke den i stikkontakter, lys, varmekabel og så videre. De grunnleggende begrepene innen elektro er som følger: spenning, strøm og motstand. For å få dette her til å virke litt enklere, så har vi satt bokstaver på dem, nemlig U for spenning, I for strøm og R for motstand. Måleenhetene for dette her, det er den tredje bokstaven her. V for volt, spenning måles altså i volt. A for ampere, strøm måles altså i ampere. Motstand måles i ohm. Dette er det greske tegnet for ohm, som heter omega. Spenning er altså den kraften som må til for å presse gjennom strøm gjennom en kabel. Den spenningen har jeg illustrert her. Det er altså, for eksempel, i stikkontakten vår så har vi 230 volt. 230 volt for å presse gjennom strøm i en krets, for eksempel til lys. Og da er kraften, altså spenningen, 230 volt. Når vi setter spenning på en krets, så vil det begynne å gå strøm. Strøm måles i ampere, og strøm er altså, hvis vi går inn i fysikken, så er det altså elektroner som beveger seg i et metall. Antall elektroner, altså jo større strøm, jo større antall elektroner beveger seg. Den strømmen her, størrelsen på den er avhengig av en motstand. Motstand måles i ohm, og det finnes ikke noe stoff eller noen metaller som leder strøm uten motstand. Størrelsen på strømmen er avhengig av motstand, men også størrelsen på spenningen. Så jo større spenning vi har, jo mer strøm går det. Jo større motstand vi har, jo mindre strøm klarer spenningen å presse gjennom kretsen vår. De grunnleggende begrepene, altså som vi omhandler her, det handler altså om strøm, spenning og motstand. Bokstavene er U, I og R. Måleenhetene er volt, ampere og ohm. Dette henger sammen etter visse lover, og den kalles for Ohms lov. En forsker en gang i tida, rundt tidlig 1900-tall, 1920 kanskje, fant ut at disse tallene her, de henger sammen i en lov. Den heter Ohms lov, og den er som følger. U er lik I ganger R.
Og som dere ser på bokstaven bak meg, så er altså spenning, den er lik strøm ganger motstand. Og for den som har fulgt med i matematikken, så er dette en ligning. Denne kan vi snu og vende på nesten som vi vil, bare vi følger noen matematiske regler her. Vi kan snu på formelen og få I alene på ene siden av likhetstegnet. Sånn som den står nå, så ser vi at her regner vi på spenningen. Vi kan finne ut hvor mye spenning det er ved å ta strøm og gange med motstand. Hvis vi skal finne ut hvor mye strøm som går i kretsen, så gjør vi som følger matematisk. Vi tar og deler på R her, og vi deler på R der. Det kan vi gjøre fordi at det står et likhetstegn her, og vi gjør akkurat det samme på hver side av likhetstegnet. Nå kan vi forkorte R. R delt på R, det er samme som 1, og det skriver vi ikke. Nå står det da altså I er lik U delt på R. Og da har vi plutselig en ny formel. Strøm regnes ut ved å ta spenningen og dele på motstand. Det samme kan jeg gjøre ved å få prøvd å løste ut R-en her. Jeg skal regne ut en motstand når jeg vet strøm og spenning. Da gjør jeg som følger. Nå gjør jeg noe annet. Nå deler jeg på I her. Siden det er et likhetstegn her, så må jeg gjøre det samme her. Nå kan jeg forkorte I delt på I. Det er det samme som 1. Det er akkurat det samme som hvis du tar 2 og deler på 2, så får du også 1. 10 delt på 10, da får du også 1. I delt på I, da får du også 1. Det ett-tallet, det skriver vi. Vi henger igjen med R-en alene her. Og på andre siden av likhetstegnet står det U delt på I. Altså, motstand finner vi ut ved å ta spenningen og dele på strømmen. Det var dagens leksjon. Takk.